Barna og familiene som er i kontakt med barnevernet er ofte i en svært vanskelig livssituasjon. De er avhengig av god tid og oppfølging fra de ansatte i barnevernet. Våre medlemmer som jobber i kommunalt barnevern mener at arbeidsbelastningen er for store og oppgavene for mange til å kunne ivareta barn og unge godt nok. Derfor skjer det stadig brudd på barnevernsloven som er ment å sikre ungene våre. Dette er alvorlig, og ingen i barnevernet er tjent med dette. Nå oppfordrer vi politikerne til å innføre et øretak på hvor mange barn og unge hver enkelt ansatt kan ha ansvar for. FO og Fagforbundet krever nå bemanningsnormer i barnevernet. I tillegg krever vi god ledelse, kompetanseutvikling og veiledning for alle ansatte. Bare sånn kan barna våre få den hjelpen de har rett og krav på.